Hva sa du? Da er det kaffe og vann nederst på benken. Der nede? Ja. Takk. Ikke lett å høre når munnbindet er på og støyen dominerer. Nei, noen spurte at jeg ville ha kaffe, så trodde jeg spurte om jeg ville ha vaffel. Så jeg bare, hæ? Flere ganger før jeg fikk riktig ordet. Ja. De har alle nedsatt hørsel og behov for å lese på munnen for å få med seg hva som blir sagt. Det er veldig vanskelig. Spesielt når det er så mange folk i butikken nå. Ja. Nå har vi jo bakgrunnsmusikk også. Ja. Og så har vi kaffemaskinen. Ja. Og de er ikke alene om å ha det slik. 1 million nordmenn har nedsatt hørsel. Og når store grupper av befolkningen i tillegg bruker munnbind, er det mange som sliter. Problemet er veldig stort av to årsaker. Det ene er at lyden blir fordreid, sånn at det er vanskelig for egentlig alle å høre, vanskeligere for alle å høre hva som blir sagt. Og så er det spesielt stort for alle hørselshemmede som har et behov for å lese på leppene for å få med seg innhold. Hei, har du lilla lys? Sånn adventslys, lilla? De har vi ikke dessverre. Har ikke det? Det har vi ikke fått. Unnskyld, kunne du sagt det en gang til? Jeg hørte ikke hva du sa. Jeg hørte heller ikke hva du sa. Med en saks lager ungdommene det de ønsker munnbindprodusentene selv hadde fått til. Jeg merker at jeg har mer forståelse for hva du sier nå, fordi at jeg faktisk kan se det, fordi jeg er så avhengig av munnavlesing. Men medisinske munnbind, som du handler på et apotek, kommer kun i én variant. Nettopp derfor så må i og for seg både myndigheter og tjenesteytere, leverandører, butikker på banen og løfte denne problemstillingen høyere opp, sånn at vi får løsninger på nettopp det problemet. For man blir fort isolert hvis man ikke oppfatter hva som blir sagt. Og da kan man miste mye av det som skjer rundt det.